Men nå er det altså under, det er bare noen dager til du må gi fra deg. Ja. Nei, du vet hva, jeg synes det blir veldig gøy, og jeg gleder meg til å se hvem som vinner. Jeg er veldig spent på hvem som vinner også. Altså, det er jo mange som også sier at hun Stella skal gå av med seieren, men jeg har faktisk veldig tro på Osterrike, altså. Så det blir utrolig spennende å se hvem som virkelig stikker av med seieren, og jeg gleder meg til å... Det er jo faktisk ikke meg som gir prisen videre engang. Det er ikke jeg som får lov til å gjøre. Hva som gjør det? Det er vel Hanne og Fredrik, det. Hvorfor det? Jo, for det er jo dem som har skrevet låta. Så, sånn er det. Men hvordan blir det å gi fra seg titelen, da? Ja, nei, det må jo til, det. Det er jo liksom sånn, det er et år som man er vinner, og sånn er det bare. Men, blir det rart, tror du? Nei, jeg tror ikke det. Altså, det som... Man merker jo ikke så veldig mye til akkurat det Grand Prix-styret resten av året. Altså, det er jo på en måte når det pågår at man merker det, så... Sånn at, nei, nye prosjekter og mye moro som skjer, så det blir gøy.